Jeg har blitt tvunget til å selge r*** på OnlyFans. Men jeg og Vegard har faktisk klin på julebordet. Plikt, tilretteleggingsplikt og på syke. Jeg står utenfor nydelige Kristiania her i Kirkeveien sammen med Ahmed Mamov, som er kjent for dusj i gangen og kødding og sprell. Og du, Johanne Messi, hva er du kjent for? Å være din største fan! Nei, du mener det ikke! Ikke vær fan av meg! Ikke så stor fan. Nei, det er kjempebra. Ikke ta på meg. Det som er greia nå, jo, men vi må være skjerpa, for vi skal i konkurransemodus nå. I løpet av 4 episoder skal vi konkurrere innen ulike fagområder her på Kristiania. De har ikke råd til kake, de som bor der! Yes, ja, nå begynner jeg å grine. Kjermansloven! Og vi starter med noe jeg nesten ikke vet hva er, som er HR, markedsføring og kommunikasjon. Jeg har fullført Stokke ungdomsskole. Dette her kommer til å gå kjempefint. Nå er det grønn, mann! Det er grønn, mann! Kom igjen! Man må gjøre litt chill. Litt avslappet. Jeg er ikke chill. Som dere ser, så har vi fryst til is, for vi er livredde for det mennesket som står foran oss nå. Legenden, vil jeg absolutt si, Elin Ørjasæter. Ja, vi må klappe. Elin Ørjasæter har jeg fått med meg at hun har vært med på Skal vi danse, og at jeg er redd da. Men jeg tror hun er hyggelig på en måte, men det er bare litt sånn. Kødder du med meg, så kommer jeg til å slå deg med veska mi fra Savannah med Sett. Men du er jo foreleser i fagområdet HR, markedsføring og kommunikasjon. Kommunikasjon. Ja, kjempebra. Vi lurer på hva det går ut på. Fellesnevneren for HR, personalledelse, kommunikasjon, markedsføring, journalistikk, det er jo at du lærer å påvirke andre mennesker. Det høres litt fælt ut. Men påvirkning både i en organisasjon, men også utenfor, mot markedet, mot allmennheten. Og vi har ganske så mange forelesere som har fersk erfaring fra bransjen som personaldirektører på HR, eller markedsdirektører, eller lobbyister. Lobbyister. Så det er gøy å gå her, altså. Lobbyister, da? Folk som jobber i hotellresepsjoner? Nei, lobbyist! Det er noe helt annet. Det er noe helt annet. Lobbyist er ikke en som jobber i en hotellresepsjon. Å, herregud! Det er en som jobber mot politikere, på vegne av kunder, for å få politikerne til å mene noe. Det jeg spør da, Elin Ørjasæter, er jo da, hvordan skal vi utfordres i dette nydelige fagområdet ditt? Jo, altså, fagområdet mitt er jo HR og personalledelse. Ja. Og det vanskeligste, det vondeste, det er å si opp folk. Og særlig når det er fordi de ikke gjør jobben bra nok. Men hvordan gjør du det? På en måte som gjør minst mulig skade, ikke bare for den det gjelder, men også for firma. Det orker jo ikke. Jeg er så konfliktsky. Jeg orker jo ikke. Ja, men nettopp derfor så gleder jeg meg til at du skal si opp han eller henne. Nei, også, skal jeg si opp de? Ja, og så skal jeg gi karakter etterpå. Nei, nå går vi og sparker folk, dere. Fy faen, ass. Du er sjef for en klesbutikk-kjede. Du har sagt opp Johanne, som er ekspeditør i en av butikkene. Hun har bedt om forhandlinger, og da har hun rett til å ta med seg en rådgiver, og det er meg. Altså, det eneste jeg hadde av strategi da jeg skulle gi Johanne sparken, var at jeg skulle prøve å faktisk være litt seriøs, for at jeg blir veldig tullet, for jeg er veldig konfliktsky, og da begynner jeg å tulle. Og det gikk jo ikke veldig bra. Jeg driver jo en veldig eksklusiv klesbutikk-kjede med plagg til opp til 50-60 000 kronersklassen, som Johanne har brukt klær mens hun var i arbeidstiden, og som har blitt ødelagt. Johanne ble hentet inn fra en annen kleskjede, hvor det faktisk er en del av jobben å gå med butikkens klær på seg når det er kunder i lokalet. Men hvis Johanne hadde lest kontrakten, du vet at vi har en uniform. Jeg sa at jeg ikke leser kontrakter. Det er ikke... For det er du dyslektiker, eller? Ja, hun er dyslektiker. Og som arbeidsgiver er du pliktig til å tilpasse jobben, ikke bare til den enkelte, men også til sykdom. Ja. Og det som også Johanne også sliter med, som faktisk er en alvorlig sykdom, hun er kleptoman. Og hun har jo gjort en fantastisk innsats med at hun går med disse klærne bare i arbeidstiden. Hun tar dem ikke med hjem. Du har omsorgsplikt, tilretteleggingsplikt og syke.
kleptoman-greiene. Elin, det sa jeg til deg. Eller sånn, dysleksi var greit. Men jeg sa der går grensa, for det men da sier jo ikke de andre. Her skal du ikke jobbe. Og lykke til med deg når jeg refererer for dommeren hva du har sagt i dette møtet. Vet du hva du gleder deg til? For det jeg synes er gøy, det er at pappaen din, når han dør, han ligger på røven 2 år, så arver jeg 750 millioner kroner, så I don't even give a shit. Men lykke til videre med hva faen du skal jobbe. Men da har jeg et forslag, vent litt. Da krever vi 15 millioner kroner for at hun skal gå ut døren og være fornøyd. Du tror hun der grunneløkka da også, det der 15 millioner, 1 million jenta mi, så du glad, tenker jeg. For hun kjøpte deg leilighet og alt. Dette blir koselig. Lykke til videre. Grunneløkka da også? Vet du hva? Vi saksøkt! Ja, du blir i hvert fall saksøkt for trakasserende oppførsel. Klarte å sette ut Elin, luggen føk opp, og hun var helt frasette tider. Ahmed, nå du sjefen til Vegard. Mm. Du sjef for en restaurant. Ja. Og han har vært kellner der i halvannet år. Juridiske ting og lover og alt. Jeg kan ingenting om det. Men en ting jeg kan, det å ikke gi meg. Jeg driver en restaurant som har 4 Michelin-stjerner. Og på grunn av at Vegard har drevet og sølt på kunder og glemt ordre, så har vi faktisk mistet en stjerne. Når fortalte du Vegard Harm første gang at han ikke fikset jobben? Jeg har fortalt ham med et sånn subtile hint. Da. Som å sånn der, har du prøvd å treffe glasset liksom, på første forsøk? Og sånne ting, da. Men han skjønte ikke det. Da. Vi har videobevis på at han søler og veldig sassy. Den videoen, den klarert med datatilsynet, eller? Den klarert med både data og telekom. Men Telenor, poenget, ja. Altså loven krever at han skal få tydelig beskjed underveis og over tid, sånn at han har muligheten til å forbedre seg. Ingen liker deg på jobben, og derfor også. Jeg har mistet mora mi, faren min, onkeren min, svigerinna mi, hamsteren til kusinen min. Ja. Men hør her. Ja. Jeg slår firma konkurs, og så starter en ny restaurant. Og da trenger jeg ikke å ansette Vegard igjen. Hadde ikke du 3 Michelin, Sten? Jeg tror Michelin, men jeg lager en ny restaurant med 8 Michelin, så det kommer til å bli bare bedre. Michelin. Ja. Og jeg har blitt tvunget til å selge mitt på OnlyFans, bare for at den Michelin-greia de skal gå videre. Vet du hva? Det ble litt mye. Men jeg har S i ærmet. Ja. Restauranten jo på en båt. Så da vi på internasjonalt farvann. Da gjelder sjømannsloven, og den nesten litt... Sjømannsloven! Igjen! Da gjelder sjørøverloven, som betyr at du skal faen ikke komme her! Nei, jeg taper uansett. Det jo mulig å vinne. Men da hyggelig for alle. Dette blir gøy for skattetalerne, gutten. Ja, det blir bra. Ja, ikke sant? Blir det noen sjørøverlover og noen konkurs på min egen firma? Jeg synes det var en bra idé, men tydeligvis var det ikke det lov, da. Men ja. Han frisør. Du sjefen i salongen. Han har vært midlertidig ansatt noen år. Og du har ikke lyst til å fornye kontrakten, så nå må han slutte. Da jeg skulle gi Ahmed sparken, så gikk jeg for den strategien jeg vanligvis pleier å bruke. Og innta offerrollen med en gang, ikke sant? Det meg det skal være synd på. Og jeg har litt psykopattrekk, så jeg klarer å gråte på kommando. Men dette her tenker jeg at egentlig, det fint og trist. Det fint fordi at jeg har lenge holdt på deg, for at jeg har vært så fornøyd med deg. Litt sånn egoistisk, da. For jeg tenker, det veldig vanskelig for meg å si det her. Men jeg har lyst, fordi jeg heier på deg, jeg må sette mine egne behov til side, at du skal kunne komme deg videre, da. Men dette helt utrolig. Ja, jeg synes det helt utrolig. Det som utrolig at vi har en arbeidsgiver som setter seg selv i sentrum for situasjonen. At du kommer og lager noe drama som ikke der, det synes jeg unødvendig. Du den verste drama-queen jeg har sett blant arbeidsgivere. Jeks. Du bare har krokodilletårer. Ja, det tror jeg. Her har vi en arbeidsgiver som veldig opptatt av sine egne følelser. Dette handler om penger. Han familieforsørger. Gi meg penger, liksom. Hvor penger? Men Ahmed, vil du sitte i retten liksom, i disse årene, eller vil du være frisør? For du sa til meg på jobbintervju at du elsker å være frisør, at det har du lyst til å gjøre hele livet, og nå har du plutselig lyst til å være i retten. Vennen min, Ahmed og meg. Du, Ahmed, vær litt forsiktig nå. Ja. Nå må du skjønne, nå må du tenke på kone og barn. Altså, det der jusken, det har ikke vi tid til. Vi liker å klippe, ikke sant? Ja, vi kreative frisører skal ikke sitte i noe jus. Vi skal klippe.
klappe. Du skal få en saks av meg når du er ferdig. Skal jeg gjøre det? Og så ønsker jeg deg lykke til. Takk. Fint da. Ok. Nei, vi ble lurt. Helvete. Jeg har veldig mye øyekontakt med Ahmed, og det, jeg kom godt ut av det. Jeg skal bruke det mer. Jeg har kåret en vinner, og det er den som har vært mest kreativ, og det er Ahmed. Yes! Det er veldig bra. Det er jævlig. Men, ta den sånn. Ja, ja. Veldig bra forsøk, Ahmed. Ja, det som ikke er bra var jo at du foreslår forbudte ting. Ja, men ja. Ahmed var ganske nær virkeligheten. Han var nærmere virkeligheten enn det dere to var. Hva sa jeg? Du sa du skulle slå deg selv konkurs. Mm. Dessverre så er det noen arbeidsgivere som gjør akkurat det. Nice. Akkurat i en sånn situasjon. Mm. Dere to var jo først og fremst supermorsomme, da. Tusen takk for flott innsats. Dette var kjempegøy, og jeg håper at ingen av dere blir sjefer. Ingen skal bli sjef, hvertfall ikke du. Ahmed kan bli. Jeg kan bli. Ja. Vi har PTSD etter å ha tilbrakt noen timer med Elin Ørjasæter, men det var lærerikt. Det var det absolutt. Hun var meget, meget, meget god. Så hvis du har lyst til å lese mer om HR, markedsføring og kommunikasjon, så kan du gjøre det under her. Og neste episode, dere, da skal vi gønne på med helse og psykologi. Satser på en rep, ja. Gud, jeg er så fri. Og Vegard, at han skal alltid være best. Inn her? Hæ? Herregud. Jeg synes det er spennende, jeg synes det er flott. Vik fra meg. Nei. Åh. Han tar meg alltid på puppene.